Ja, da er vi på vei til å ta opp. Så vi skal fortsette litt der vi slapp sist med forms, altså. Og jeg begynte da med å gi dere et dritvanskelig eksempel som skulle forklare dere at get og post-variabelen ikke var knyttet til hvordan type request det var, men til om det kom fra spørrestrengen eller fra kroppen av requesten. Så ta vare på den der kodesnutten som jeg sendte på e-postlista, og leik med den til dere skjønner hva som foregår. Det er viktig altså. Men nå skal vi gjøre et enkelt eksempel. Hvis, i stedet for å ta det som er i boka, så skal jeg bare lage noe selv i full fart. Ok? Og det her virket som en god plan før jeg oppdaget at jeg hadde vondt i ryggen, så jeg må prøve å sette meg ned. Se om det går bedre da. Akkurat nå så kommer jeg til å ikke bry meg så veldig mye om at det er gyldig HTML, og det er bare for å spare dere for tid. Men jeg kommer fortsatt til å insistere i det på obliggende. Form action method Det jeg tenkte vi skulle gjøre, det var å lage en bitteliten kalkulator. En veldig, veldig enkel kalkulator som bare kan legge sammen eller trekke fra. Ikke noe voldsom greie, for hvis vi med en gang begynner å lage en voldsom, så må vi jo begynne å parse parenteser og sånne ting, og da blir det et helt annet kurs. Så vi trenger et input, to tall. Og det er bare tekst, og så er det her number one. Og så hvis man da ikke husker det her med typer og sånne ting. Så kan man gå på de bokmerkene i for kurset vårt. Og der har jeg lagt inn to ting. Det ene er en referanse til W3 Schools. Som faktisk, før så pleide jeg å si at styr unna, men kvaliteten på det har blitt bedre og bedre. Og de dekker veldig mye rart, så dere ser at jeg er tagget med de tingene som det dekker bortover der. En annen ting, neste som er knallgod, det er sitepoint.com. Så de er også lagt inn der. Og akkurat nå så ser dere at jeg klarte å lenke til HTML. Så hvis du går på HTML er, og går på form elements for eksempel, så kan dere lese masse om forskjellige typer og hvordan de brukes. Du kan gå et nivå opp og se på input. Og det er vel det vi trenger. Ja. Og bla, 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 bla. Og nå ser dere at skjermen min ble litt liten, så denne ble ikke vist ordentlig, men dere får ideen. Og her ser dere at de insisterer på det samme som jeg gjør, at du skal ha name og ID, begge deler med. Så skal vi gjøre det da. Kanskje greit hvis man har samme, og ikke gjør det på kryss. Sånn, og sånn ser det ut da, et helt enkelt skjema med to felter som tar inn tekst. Det som vi legger merke til helt sånn umiddelbart er at de feltene der, de har ikke noen beskrivelse. Så vi vet ikke hva de er. Og da kan du gå inn i og skrive sånn som det her, number one, kolon.
og nummer 2. Og så får du det foran. Det som er ulempe med den fremgangsmåten der hvor du bare skriver fri tekst, det er at en blind person for eksempel, han vil ikke vite umiddelbart hvordan de der er knyttet sammen. Så da kan dere allerede nå lære dere at dere skal bruke label. Label for, og så peker dere til ID-en. Og så skriver dere nummer 1. Det ser helt likt ut. Ser dere? Det står akkurat sånn som i stad. Det står fortsatt nummer 1 der. Yes. Så skjermleseren, en blinde nå, så han vil vite at den teksten nummer 1 der, det er faktisk navnet på det feltet. Mens på linje 6 der, hvor det bare står nummer 2, så må han blinde gjette. Så dere ser at den der konstruksjonen label for, den peker til ID-en for input-feltet. Ja. Så det der er det som kalles god tilgjengelighet, eller accessibility. Da forstår vi det ikke så mye med PHP-programmering å gjøre, men det er veldig greit å ha det på plass. Ja, skal vi kopiere den der da, så gjør vi det riktig. En annen ting som er veldig fint med å putte det i label er at du etterpå kan style det akkurat sånn som du vil, for at det står inne i sin egen tag og ikke bare som fri tekst. Sånn. Og så ser du at metoden er get. Det er fordi at nå skal vi gjøre en operasjon som ikke har noen påvirker nettstedet vårt. Vi skal bare regne ut noe. Det skal ikke lagres i databasen eller noe sånt, så det er helt trygt å bruke get. Get er forresten default, så man kunne utelatt det, ikke sant? Man kunne bare droppa hele den linja. Og så action. Og de av dere som har lest nøye i boka, dere vet at hvis man ikke skriver noe som helst, så vil det referere til det skriptet som faktisk vises. Altså den nettsida som vises vil det bli sendt tilbake dit. Det andre alternativet er å skrive inn navnet på den fila du er i, hvis det er der du skal behandle det. Og det der er ganske vanlig. Og så kommer det en tredje ting som er kanskje aller mest vanlig. Unnskyld. Server POP self. Der, og få med en sånn en, og sånn, og sånn. Det er den vanligste varianten, faktisk. Da, fordelen med det der, det er at endrer du navnet på fila, eller du har symbolske lenker, eller hva som helst, så vil det her POP, altså HTTP-serveren, vil vite hvilken det er. Så det her er server-variabelen, og den inneholder masse informasjon om miljøet som PHP kjøres i, for eksempel hva skriptet selv heter. Så hvis vi går tilbake hit nå, og laster siden på nytt, og så ser vi på, tok vi Ctrl-U for å se kildekoden, så ser dere at form action der nå er PHP-book testing forms PHP. For det er det skriptet mitt heter på serveren. Hvis jeg lukker det vinduet der nå, så ser dere her oppe at stien er PHP-book testing forms PHP. Men det er jo som sagt himla mye enklere å bare ta det helt bort og ha det sånn. Begge deler funker, men jeg vil at dere skal være vant til å se den der, for den kommer dere til å se masse i det virkelige liv. Referanse til PHP self. Det er i det hele tatt veldig mye artig som dere kan hente ut fra den server-variabelen. Så den kan være interessant å ta en print R på. Ja, vi mangler en submit-knapp her. Skal vi ha med det også, kanskje? Sånn at vi kan sende det inn. Ja. Og den skal gjerne ha en value. Og hva er den valueen? Det er som regel den teksten på knappen bare. Regn ut da, kanskje. Sånn. Og den har sånn ID, eller? Ja da, du kan godt putte på en ID der, men det trenger ikke ha noen name, den da.
Jo da, det ble helt sann name også, selvfølgelig. For å kunne sjekke den, beklager, hva skal vi ha den da? Ja, det er veldig vanlig å kan få knapp og sånne ting. Calculate da. Grunnen til at vi bruker ID er for å kunne referere til det, og akkurat for den der submit-knappen så kanskje det ikke er så viktig, for den er en, tar teksten på knappen. Men jo da, bare hiv på ID-er der hvis dere har lyst. Nå tenkte jeg bare at jeg skulle sende inn det skjemaet, og så skal vi regne litt med det etterpå. Så hvis jeg trykker regn ut, så skjer det jo ingenting. Fordi at skriptet mitt har ikke regnet noe, men adressen der oppe endrer seg. Hvis dere klarer å se det, jeg bare kopierer den og tar den med hit, så ser det litt større. At nummer 1-feltet, der var det ingen verdi, nummer 2-feltet var det ingen verdi, og calculate, den fikk verdien til det vi satt på knappen, regn ut. Vekk med den. Så hvis vi fyller inn 10 og 20, så dukker de bare opp i adressefeltet du ser her oppe. Nummer 2 er 20, og nummer 1 er 10. Så nå må vi begynne å regne litt. Og da er det alltid sånn at du regner hvis skjemaet er sendt inn. Og det er det her er det eneste som er vanskelig med et skjema, det er at det er vanlig å bruke det samme fila til å vise skjemaet som til å behandle skjemaet. Så fra linje 6 til 12, det er det skjema hvor vi tar imot, hvor vi brukeren fyller inn. Og så skal vi her oppe regne ut. Og siden det her er get, så kan vi gjøre sånn. Calculate. Og hva er det vi sier da? Jo, vi sier at hvis den der finnes, og da er det egentlig best å si is set. Hvis calculate er satt, da er det noen som har bedt om å regne det ut. Enig i det? Da er det noen som har trykket på knappen. Og da kan vi begynne å regne ut. Og da er det sum er lik get number one pluss get number 2. Da har vi regnet ut summen, og så kan vi skrive ut en melding da, hvis vi vil. Det vil vi. Echo summen er sum. Skal vi prøve igjen da? Så vi har en bitteliten utregning her, og det gjør vi hvis knappen er trykt. Og som sagt, det vet vi fordi at denne get-variabelen med nøkkel calculate, den er kun satt hvis jeg har trykket på den knappen på linje 14. Og jeg er klar over at dette sannsynligvis går alt for sakte for dere, men nå har dere da sjansen til å hyle ut. Så hvis jeg nå tar 10 og 20, og legger det sammen. Oh, yes! Veldig, veldig bra. Det er en god start i alle fall. Men nå skal vi på en måte, det her er jo veldig grunnleggende. Nå skal vi se noen av problemene med det her. Hvis jeg tar og prøver å legge sammen A pluss B, er det noen som vet hva jeg får? Vi får noe å se. Null fikk vi. Ja, det er ikke alltid så godt å vite hva han gjør, men her er jo det med typing som er problemet. Og, hvis du hadde kastet det her, så kunne du fått at liten A var den posisjonen som den hadde i ASCII-tabellet for eksempel, og fått ut, jeg vet ikke, jeg husker ikke, 64 eller et eller annet, det kan dere slå opp. Men poenget er at det her må vi sjekke. Vi
Vi må faktisk sjekke at det er et tall. Så vi sier if is if string, er det? Og da er det vi, nei da, hvis vi har jernteppe. Du må være litt for, kommet alt for langt. Vi skal begynne med isstring. Vi skal gjøre det feil først, og så skal vi gjøre det riktig etterpå. Ok, greit. Jeg må få lov til å gjøre det feil først. Isstring, ja. Det var bare at Eclipse ikke fullførte for meg. Isstring. Hvis den er string, den variabelen, så er noe gærent, ikke sant? Vi kan ikke legge sammen. Og nå sjekker jeg bare det første tallet. Dere kan sjekke begge to, men jeg orker bare sjekke det ene. Echo. Number one er ikke et tall. Og hvis vi skal være nazi på det her med ordentlig HTML, så hiver vi på sånn. Og hvis det ikke var en streng da, altså da gjetter vi at det var et tall, så gjør vi utregninga. Er du enig i logikken? At vi sjekker om nummer 1, hvis det er en streng, så sier vi fra at nummer 1 er ikke et tall. Og hvis det ikke er en streng, så tror vi at det er et tall da. Prøver vi å legge sammen. Skal vi teste det her og se om det funker noe særlig? Selvfølgelig skal vi teste. Så vi tar 10 pluss 40 den gangen her da. Skal vi gjøre det en gang til? 10 pluss 40. Ok, og det her, vi fikk jo svar fra bakerste benk her, at vi skal ikke sjekke på isstring, vi skal sjekke på noe helt annet. Men hva er det som foregår? Er det noen som skjønner det? For vi sender jo inn 10. Ja, det er det vi gjør. Alt, og det her er veldig viktig, derfor jeg gidder å bruke litt tid på det, alt som sendes inn via et skjema, er tekst. Som du sier til brukeren, skriv inn et tall, og han skriver 137, så blir det av P&P tatt imot som en tekststreng. Og så er det opp til deg da, å passe på at det faktisk er et tall, eller om det er noe annet. Så riktig her, det er enten numerik, eller int da, hvis vi skal regne med heltall. Akkurat nå regner vi med heltall. Så hvis det ikke er en int, er ikke et heltall. Ok? Da går det litt bedre. 10 pluss 40 er ikke et heltall. Det var litt dumt. Må vi bruke numerik, altså? Så er det sånn da. Så får vi finne ut etterpå. Det er sikkert typingen som er feilen. Der gikk det. Det gikk ikke med int altså. Og det er fordi at det fortsatt er en tekststreng. Men numerik er litt mer robust. Hvis vi slår opp, så står det sikkert en forklaring i manualen på den der. Skal vi gjøre feilen en gang til? Det er alltid artig å gjøre feil. Det der burde ha virket, ikke sant? For det er jo et heltall. Men den godtar ikke det, for den ser det som en tekststreng. Men isNumeric, den vil gå inn og sjekke hva er det faktisk den tekststrengen er for noe rart. Så det der er bare en egenskap i PHP som man må huske. Jeg husker det ikke. Men bakerste rad her borte husker det helt fra starten av, så det er veldig bra. isNumeric. Men da må vi jo fikse, den her var ikke helt tall lenger da. Man kan jo kaste eksplisitt også, se hva som skjer. Men det er best å bruke sånne sjekker som det her. Hvis man skal sjekke om det er rett, da må man først sjekke om det er mer. Ja, det er helt riktig. Veldig bra, takk skal du ha. Og det må man bare gjøre. Men som regel så er man ikke så opptatt av akkurat om det er heltall eller nei, men hvis det er viktig så må man sjekke det. Men isNumeric gjør jobben. Greit. Da tenkte jeg at, nå har vi en bitteliten kalkulator her,
som legger tangen legger sammen. Riktig nok så må vi passe på, vi prøver en gang til med 3,5. Der fikk vi det. Det må være punktum, ikke komma, litt på grunn av tegns, hvilket språk det er satt opp med. Ikke sant? Sånne ting må man også passe på. Litt amerikansk der. Men det jeg tenkte neste steg her nå må være å bestemme hvilken operasjon vi skal gjøre, om vi skal legge sammen eller trekke fra hverandre. Det må jo brukeren få lov til å velge. Da kunne jo vi lagde en parser som parser om det var en pluss og minus og sånne ting, men vi lar han heller velge. Så vi går inn i skjema her, og så tar vi en option. Vi skal ha mange options, vi må ha en select rundt. Sånn går det når man ikke husker hva som er hva. Der fikk jeg med for mye. Ta bort den da. Så vi skal ha en sånn flervalgsliste. Pluss. Og minus er det vi skal velge mellom. Og hver option, den må ha en navn og en value. Så det må vi ha med her også. Akkurat nå så ser dere at de tilfeldigvis blir like. Men det er jo ikke nødvendigvis sånn. Operation. Det var litt lyst på tavla i dag. Litt rande. Vil du gå og slå av lyset sånn som du har lyst til å ha det, så er det helt i orden for min del. Jeg ser fortsatt, ja. Det går greit for meg i alle fall. Ja. Så hvis noen er uenige, så kan de gå og stille lyset sånn som de vil ha det. Så kan vi få lyset av og på. Ok, vi la inn en sånn flervalgsliste, hvor så lenge vi ikke sier at den er multiple, så må vi bare velge en av dem. Pluss eller minus. Og vi kan sikkert drive og sette inn noen navn på den selekten og sånt, men det burde i utgangspunktet fungere sånn som det her. Så er det en to ting man må passe på her da. Nå har vi brukt den array-syntaksen for operation her. Det betyr at get-operation her oppe, det vil være et array. La oss bare prøve å se hva som skjer. Det gikk jo veldig dårlig siden. Skal vi se, name operation. Ja. Skal vi se. Det ser jo fint ut der. Så kjedelig, man ikke husker det en gang. Skal vi sette på name på den nå da? Kanskje blir litt mer fornøyd da. Bare si fra hvis dere ser hva jeg gjorde feil. Det er veldig, veldig kjekt det, altså. Dere ser feilmeldingen her. Undefined index operation, som betyr at den ikke er med i get-forespørselen. Og her oppe så står det nummer 1 og 2 opp. Ja,
Ok, greit. Hvorfor det da? Får du ha til innhold i tekstgrønnen nå da? Ja, ja, nei, jeg... Ja, Ja, greit. Det er en skrivefeil der da. Skal vi gjøre sånn? Ta bort den. Sånn går det. Ulempen med å la verktøya gjøre mesteparten av jobben for deg, at du av og til husker feil. Så vi har det sånn vi. Han navnet på selekten, og på option så har du ikke noen navn, fordi at den bruker navnet her oppe. Men da kan jeg fortsette med det jeg skulle si, og det er forskjellen mellom den der og ikke. Ja, men vi skulle ikke ha multiple. Og da blir det ikke sånn. Vi er fornøyd sånn vi. Sånn, nå går det i hvert fall mye bedre. Garantert. 1 og 2. Da får vi ikke noe feilmelding lenger i alle fall. Operasjonen vi valgte var pluss. Og hvis vi bytter til minus, så går det som... Jeg skal forklare hva jeg styrte med om en liten øyeblikk. Jeg skal bare gjøre ferdig det her. Og der ser den at, ja, den var minus vi valgte i sted. Supert, da virker det. Da skal jeg bruke det, og så skal jeg forklare alt jeg styrte med etterpå. Så da er det å sjekke operasjon, og den har vi jo her. Get operation. If get operation er lik minus. Da vet dere hva vi gjør, og så sier vi ikke sum lenger da, for det blir litt misvisende, vi sier bare resultat, eller result hvis vi skal holde oss til engelsk, og så sier vi minus imellom, veldig overraskende, og hvis ikke så tar vi og kopierer den linja der og sier pluss. Nå skal jeg snart slutte altså, for det er jo ikke så veldig spennende å se på det her. Og så kan vi ikke si resultatet, summen, vi må si resultat. Resultat, og ikke summen lenger, men result. Og vekk med den. Er vi enige nå? Vi har her på linje 21-24, så har vi et valg mellom om vi skal legge sammen eller trekke fra hverandre. Og så i den biten som behandler koden, så sjekker vi den operasjonen. Og hvis den er minus, så trekker vi fra, og så kunne vi selvfølgelig sjekke om den var pluss, men det er bare de to valgene. Tre, fire, pluss, sju, helt supert. Fire, minus... 3. Det blir forhåpentligvis 1. Jo da, kalkulatoren min begynner å virke den nå. Det er utvidelsen her nå, det er å faktisk huske det vi har gjort. Og det er det neste vi skal gjøre. I stedet for å skrive det inn på nytt hele tiden. Du kan jo hardkode en verdi, ikke sant? At tallet 1 skal alltid være 1, og det andre skal være 2. Altså en default-verdi for de der to. 1 og 2 har vi her nå. Men hva hvis du vil at den skal huske det vi har gjort før? Altså når vi regner sammen 4 pluss, så skal det faktisk stå det der sånn at vi kan fortsette eller endre. Da må vi gjøre noe her nede hvor vi har value. Og da går det an å gjøre det enkelt, og det går an å gjøre det litt mer riktig. Skal vi gjøre det enkelt først? Ja. Da skal jeg bare brekke den der inputen litt, sånn at det går an å se hva jeg skriver. Echo get
Og den vi hadde der, number one. Så det vi gjør der, det er at vi henter bare ut verdien som du tastet inn sist. Og siden det var såpass enkelt, så klarer vi å gjøre det på den andre også. Der nede er vi. Sånn. Så hvis vi nå tar og regner ut sånn. Ja, ser du hvorfor det... Ja, du ser feilen og jeg ser feilen, og at det står nummer 1 der i stedet for nummer 2. Det er alltid farlig å klippe og lime kode. Det må vi aldri gjøre. Fy fy. Nå da. Så lenge vi driver og regner ut det her, så vil den huske det vi dyttet inn sist. For de tallene. For den henter det fra get. Hvis jeg nå lukker det vinduet der og åpner det igjen med... Var det fint, eller? Bra. Veldig bra. Veldig flott med denne feilmeldingen inni der. Ja. Hvorfor får vi det da? Hva er det som står der? Det står undefined index number one, bla bla bla. Og det er fordi at vi har rett og slett her på linje 21, så har vi brukt den der uten å sjekke om den er satt. Ikke sant? Vi bruker den før vi har trykt på knappen. Med en gang du har fylt inn noe her. Unnskyld. Oi, der da. Med en gang du har fylt inn noe, så går det bra. Men den første gangen når det er tomt, jeg kan vise deg bare ved å gjøre det tomt forresten. Nei, da går det også bra, for da sender du en forespørsel. Det er bare akkurat første gangen du viser det. Så for å unngå den feilen, altså nå åpner jeg skjemaet tomt, og da får vi den flotte feilmeldingen. For å unngå den, så må vi rett og slett sjekke det her. Og hvor gjør vi det enda? Jo, vi kan drive og rote her nede, men da blir koden veldig stygg med en gang. Vi kunne hatt satt inn noe P og P her, og gjort masse dildal. Men i stedet for å gjøre det, så behandler du alt sammen oppe her. Så hvis det er, hvis det er regnet ut, hvis du sender inn tallet, så setter du number one til å være lik. Jeg orker å skrive det. Get number one. Og så kopierer vi med den faren for at det blir glemt. Nummer to. For nå vet vi at nå er det sendt inn som et skjema. Og så her nede. Så sier vi, i stedet for å bruke get, så bruker vi nummer to. Nå er vi litt nærmere. Vi er ikke helt i mål enda, for vi må gjøre en ting til. Sånn. Vi må faktisk gi det en default-verdi. Så før skriptet starter her nå, så kan vi si nummer to er lik nummer en er lik den tomme strengen, eller null for den saken. Nei, tomme strengen da. Mye bedre. Det der er forresten også et trikk som dere ser i PHP av og til, at du tilordner en hel haug med variabler etter hverandre. Og de to som står først får verdien som står helt til høyre. Så alternativet her er å skrive sånn, som selvfølgelig er mye mer lesbart. Enig? Men det er vanlig å gjøre det der for å spare her linja. Jeg gjør det ikke. Jeg synes det er bare forvirrende. Men nå har dere sett det en gang i alle fall. Det som jeg gjør på linje 3 og 4 der, er at jeg gir din initiell verdi, sånn at du unngår å få den der feilmeldingen om at den ikke er satt. Eller det er jo ikke noe feilmelding, det er en advarsel. Og så hvis du regner ut skjema, så henter jeg verdien fra det som er sendt inn. Ja, ingen feilmelding. Problem solved. Og hvis jeg begynner å legge sammen, så kan jeg trekke fra hverandre for å variere. Så husker den det. Og da ser du at det eneste den ikke husker, det er operasjonen. Det skal jeg la være igjen til dere. Som en liten ting. Så
Så denne måten å ta vare på det som kommer fra forrige forespørsel, det kan du bruke til å lage steg i et skjema, og så kan du velge å skjule ting. Så hvis jeg har lyst til å skjule summen fra forrige resultat, så kan jeg lage meg et element som er hidden, name result, value er lik POP echo. Er det noen som husker kortformen da, for det der, så man slipper å skrive så innmari mye? Ja, skal vi sette den først da. Det her å bruke noe som er skjult, det er veldig, veldig vanlig. Så du har et element som er skjult, som har en verdi, og så tilordner du det for å ta vare på et eller annet som brukeren ikke skal se. Vi kommer tilbake til det i kapittel 7, men dere trenger faktisk det her i jobbliggen for å få til flere steg. Så det jeg gjør her oppe nå, det er faktisk å... Result, det har jeg jo her, den variabelen, og den bruker jeg der nede. Og det eneste jeg må noen gang passe på er at når vi åpner skjemaet, så første gangen så må det være tilordnet. Skal vi ta bort alt? Sånn. 40 pluss 50, det er lik 90. Og det jeg lagret her nå, det ser vi ikke noe sted, men det er her. Så hvis vi tar Ctrl-U, så ser dere her på linje 4 og 5. Nei, der mener jeg, på linje 2. Hidden, result, value 90. Som jeg kunne valgt å bruke til et eller annet hvis jeg ville. Og det tror jeg faktisk jeg skal endre skjemaet mitt litt randet. For ofte så er det sånn at det vi faktisk gjør er at vi legger sammen en sekvens med tall. 10 pluss 20 pluss 37 pluss 63 pluss, og så detter vi av. Kanskje det her skjemaet kan hjelpe oss litt randet? Det må jo være mye bedre. Så i stedet for å gjøre det hidden akkurat nå, så skal jeg gjøre det synlig. Men jeg skal ta det med meg og bruke det som det neste tallet for nummer 1. I stedet for å ha det skjult, rett og slett bare. Og nummer 2, den skal nullstille seg hver gang. Nå begynner jeg å få en kalkulator som jeg kunne ha jobbet med. Skal vi åpne på nytt. Skal vi se om det her går. 10 pluss 100. Da står 110 der, ikke sant? Og så skal jeg legge til 63. Greit, og så skal jeg legge til 37. Og så, ja, dere skjønner ideen at du tar med deg tallet fra forrige operasjon, og så kan du regne videre. Og det her er på en måte litt av svaret på oblig 2, da. Bare at dere skal bruke hidden i stedet for. Og det er litt artig, da får dere faktisk laget sånne typiske spørreundersøkelser som man betaler for. For flerstegs skjema. Men jeg har ikke vist dere alt da, men det er en god start det her. Da skal jeg bare vise en siste ting. Og det er hvis jeg skriver... Der har vi jo... Ja, nå har vi lagt inn så mye sjekker her nå, så nå klarer jeg ikke å få den til å knekke. For nå hvis jeg skriver hans utropstegn sånn... F, så får jeg bare beskjed om at det ikke er et tall. Vi må ta bort noen av de testene her oppe. Og så vil jeg gå tilbake til å ha nummer 1 her. Vi skal vise et problem med skjema. Så jeg skal bare ta bort all den utregningen. Det er ikke det som er viktig nå. Det som er viktig er det som skjer på linje 29 her. Hvor jeg sier at verdien skal være lik nummer 1, som kommer fra forrige forespørsel. Hvis jeg tar 1 og 11 her. Nå har jeg tatt bort utregningen, så det kommer ikke noe resultat, men 1 er blitt tatt vare på, ikke sant? Fordi at den kommer fra forespørselen. Så hvis jeg sier 34 her nå, så blir den værende.
Og det på grunn av linje 8 der, som setter number 1, og så linje 29, hvor jeg setter den som verdi. Og så skal jeg vise det som er så veldig, veldig farlig med skjema. To ting. Hans er... Nei, ikke sånn da. Sånn da. Grei. I anførselstegn. Ikke sant? Hva skjedde der da? Er det at jeg ikke er grei? Det kunne jo vært det. La oss se på kildekoden. Du ser det her. Value. Hans er grei. Så den slutter der. Og så kommer den fnuten der, så kommer det noe, et attribut grei da. Uten noe greier. Så det betyr at... Kan vi ikke bruke fnutter, det var noe veldig. Men hvis jeg skriver grei da. Det gikk det helt fint. Så det har med de her fnuttene å gjøre. Ikke sant? Du har et hermetegn utenfor der. Og da kan du ikke ha hermetegn inni. Men det er jo veldig begrensning hvis noen skal skrive en tekst og du ikke får lov til å ha hermetegn inni. Så da er det en ting som dere kan lære dere som heter add slashes. Add slashes. Som fikser det for dere. Så nå kan jeg skrive grei igjen. Ja, nesten i alle fall. Hvorfor det da? Skal vi se. Ja, ok, greit. For du kan ikke bruke add slashes der her da. Hva skal vi bruke da? Kan vi gjøre sånn da? Nå må vi prøve litt her. Prøver igjen. Grei. Ja, da gikk det. Okay, hva er forskjellen her? Det er mye som pågår samtidig. De ene slashene, add slashes funker ofte. Den legger til slasher foran. Men det hadde ikke den helt ønsket effekten, fordi det var HTML som skulle tolke det, ikke PHP. Men hvis du ser hvordan det ser ut her nå, så for å få den til å bli vist riktig, den HTML Special Chars, den tar og bytter ut de hermetegna med HTML Entity for det samme, sånn som det blir vist, sånn som vi ønsker. Hvis vi går tilbake til add slashes, hans er grei. Hva var det jeg hadde der nå da? Ja, ok, en C kanskje? Så hvis du ser på kildekoden, så ser du at den skråstreken der, den har ikke den ønsket effekten i HTML. Men i PHP så har den hatt den ønsket effekten. Det var derfor det ikke funket på første forsøk. Så skal jeg vise en siste ting, og så skal vi gi oss. Hvis vi noen gang går tilbake til å ikke beskytte den der, uten HTML Special Chars, så skriver vi noe litt rart. Vi skriver sånn, og så skriver vi script, og så sier vi alert, og så sier vi hei, og så avslutter vi det der, og så avslutter vi sånn. Nå skal vi se. Nå ser dere at nettleseren min var litt for snill med meg. Eller PHP. Så den beskyttet oss mot det angrepet som jeg hadde tenkt å gjøre. Men dere skjønner ideen. Der står det script, at det skulle stått script alert. Hei, det er JavaScript-kode som du kunne kjørt direkte derifra. Men jeg tror det, fordi at jeg er litt paranoid, så nettleseren min filtrerte det for meg i full fart. Men det der skjer hvis du ikke passer på input. Vi skal vise mer om det her når vi kommer senere i boka.
Men det her er det som er farlig med skjema. Og det her tok alt for lang tid. Men nå tar vi i hvert fall en pause.